Da har vi brukt noen uker, ja faktisk måneder, på å få ferdig et helt nytt e-læringskurs. God e-læring for meg, det hvis jeg opplever det relevant. Og da har jeg forstått hvem dette kurset for, allerede i åpningen av kurset. E-læring gir fagfolk mulighet til å få repetert fagstoff og holde seg oppdatert. God e-læring variert. Den bygger på oppgaver, kan bruke film, lyd og kreativ bruk av bilder. E-læring fantastisk på den måten at det gir alle ansatte en enhetlig opplæring. Da det en stor glede for meg, Annette Strømsbojord. På vegne av enheten utvikling og... Her må vi ta en tilt. Pulsen høy. Blodtrykk greit. Respirasjonsfrekvensen din var høy. Temperaturen fin. Vi må ringe til legen. Hallo, det Ole Gustav. Ja, når vi hjemme legen nettet, bare ta det helt på råd. Åh, det kan jeg ta til legen! Åh, hvor bra! Dette et genialt system for å gi bedre helse og få ned dødeligheten med å være innad på sykehus. Så dette en alvorlig prosedyre. Dette fører til bedre helse, helt klart. Og nå har vi laget et enkelt og genialt opplæringssystem for at flere skal lære det raskt. Så all ære til alle som har vært med hele veien, alt fra det å plukke hva som skjer ute i Europa til å la det bli vårt, og så et godt opplæringssystem. E-læring trekker frem essensen i fagstoffet. God e-læring presenterer nytt stoff på en måte som involverer meg som tar kurset. Som består av flere ting. Det består av det her nettkurset som vi nå har laget, der vi ser på normalfunksjon og sykdomslære og observering av pasienter. Og så ser vi også på kommunikasjon og dokumentasjon. Det er jo viktige ting i sykehuset. Og TRIK består av en early warning score som vi har her, der vi skårer vitalparametre og på en måte prøver å objektivisere hvor syk pasienten er. Og utifra skåren så har vi faste kriterier for når lege skal kontaktes, sånn at vi får en mer objektiv vurdering av hvor alvorlig syk pasienten er. Så TRIK er flere ting enn bare en score, det er også et helt konsept og nå et stort e-læringskurs. Men et e-læringskurs publisert i Læringsportalen gjør ingen klokere. Så ta kurset nå.